Ja, riktig god mandag, som starter med bittelitt skyer. Tynne slørskyer her i Merida. Men de vil sikkert ikke påvirke været vårt noe særlig. I hvert fall ikke temperaturen. Jo, kanskje litt, for det skal ikke bli mer enn 40 i dag. I går var det noe 41 da. For oss 42. Så skyer de reduserer jo temperaturen litt i det minste. Været i Stavanger, det kommer jo som vanlig etter langtidsvarslet. Dere får en riktig, riktig god mandag. Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, riktig god mandag. Det er litt varierende i Stavanger i dag, men det regner dessverre. Det er noen solglimt innimellom, men det er jo regnet som utlegger dagen. Det er ikke noe særlig varmt heller. Men på onsdag da skal det i hvert fall i det minste komme seg opp imot 20 grader, og det skal være sol. Så hvis du finner deg en god solhåle, så går det jo an å nyte den dagen i Stavanger. I Spania er det fremdeles varmt, og i Norge fremdeles kaldt. Det er vel det vi kan tolke ut fra dette bildet. Ha en riktig, riktig god mandag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøre. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk! Det begynner å stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk ut! Fordi jeg mener at islamisme kan svaret til fascisme og nazisme i Europa. Det dere ser her, det vil jeg kalle for et paraplymisbruk. På spansk heter paraply para agua, som betyr mot vann. Det synes jeg vi skulle begynt å bruke på Norge også. Blande inn fransk språk i det norske på den måten er nok så nødvendig. Man kan kalle det mot agua, eller mot vann. Altså para agua på spansk, mot vann på norsk, hva for ikke. Dette er i hvert fall misbruk av den slags redskap. For i dag er det ikke noe agua, ikke noe regn, ikke noen jovias. Ha en riktig, riktig, riktig god mandag. Frokostkaffe på gamle Los Enritos, som nå heter Peste og Verro, som er noe av det minst sunne i hele verden det går an å spise. Men kaffeen den er ganske brukende likevel. Skal vi ta en liten tur ned på
Kanteres karaoke. Effect. It's all dark.